Da har jeg vært så heldig å få med meg Bent Kure. Bent har vært en guru innenfor digital undervisning i flere tiår. Han knyttet til Høgskolen Innlandet og Universitetet i Oslo. Velkommen, Bent! Takk! Mange lærere, Bent, de redde for å gjøre forelesningsopptak, selv om det har blitt veldig enkelt i dag, sånn som Zoom, som vi bruker til dette intervjuet her. Har du noen gode argumenter og forslag til de til hvorfor de skal drive med forelesningsopptak? Ofte så opplever jeg at disse lærerne veldig opptatt av at studentene skal lære, så har du gode argumenter, så tror jeg mange vil kjøpe det. Ja, det har jeg. Og først vil jeg da nevne dette med at loven sier noe om at en foreleser på en eller annen måte forpliktet til å tilrettelegge undervisningen, slik at den treffer flest mulig studenter best mulig. Og det i seg selv burde være et godt nok argument, men så har vi jo mange andre flere gode argumenter, og da har jeg delt det opp i tre hovedpunkter. Først er det de som var på forelesningen. Repetisjon er et grunnleggende pedagogisk prinsipp, og det gjelder både komplisert fagstoff, det som vanskelig å forstå, behov for å høre en gang til og for å bearbeide den nye informasjonen. Man kan repetere like etterpå. Man kan repetere før eksamen, og det det mange som gjør og har behov for. Det kan av og til være svært lenge siden forelesningen ble holdt, og det å få repetert det før eksamen veldig viktig. Og så det at de kan se det sammen, de kan drøfte med andre mens de ser det, og de kan stoppe underveis. De kan tenke, de kan reflektere, de kan teste, de kan slå opp og de kan notere underveis. Noe som ikke alltid like lett mens forelesningen går live i et auditorium hvor du sitter tett i tett sammen med andre. Så det de som ikke var på forelesningen da. Hvilke fordeler har de av dette her? Og da gjelder det jo at det ganske mange studenter, avhengig av hvor de bor, som har langt å reise for å komme til høyskolen eller universitetet, eller der hvor eventuelt en forelesning vil finne sted. En del studenter av og til syke. Noen må på jobb. Studielånet ikke alltid høyt nok, så de må jobbe. Og en del av dem har også omsorg for barn. Og så det dette med universell utforming. Det et hjelpemiddel for mange opptak av forelesninger. Vi skal huske på at det en del studenter som har ulike vansker, og som ikke helt 100% velfungerende på alle områder. Det en del studenter som har konsentrasjonsvansker, og da kunne se opptaket på nytt vil hjelpe dem. Jeg vet jo selv når jeg satt i en forelesning at av og til kunne jeg plutselig henge meg fast til et eller annet som har blitt sagt, og så sitter jeg og tenker eller reflekterer over det, mens læreren fortsetter å undervise, og så, oi, så sier jeg, hva var det han sa nå? Dette fikk jeg ikke med meg. Men det nytter jo ikke for meg da å spole tilbake, eller rekke på den en gang. Og så det de som har lærevansker, de det en del av. Det finnes hørselshemmede som hører dårlig, og det å få lov til å høre dette en gang til kan være veldig avgjørende for dem. Vi har studenter som bevegelseshemmet og som ikke alltid kan komme like lett fram til der hvor forelesningen Og så har vi dette med fremmedspråklige og innvandrere og de som ikke har norsk som morsmål. De har en stor glede av å kunne høre dette en gang til. Tenk bare på norske studenter som drar til utlandet og studerer og dårlig enten i engelsk eller tysk eller fransk eller italiensk. De vil jo ha kjempefordel om de kan få hørt forelesningen en gang til. Og så det dette med dyslektikere da. De har også stor glede av opptak av forelesninger, for de synes ofte det veldig tungt og vanskelig å lese i boka dag etter dag, time etter time. Vi skal huske på det at studenter har ulike læringsstiller, og noen mer auditive enn andre, og vil ha stor fordel av opptak av forelesninger av den grunn også. Og så blir det jo slik at neste år har du lavet en god forelesning som du har gjort opptak av, så har du muligheten da til å gjøre undervisningen din om til det som kalles flipped classroom, eller omvendt undervisning, slik at studentene ser denne forelesningen på forhånd på nettet, og så kan de da etterpå komme på skolen og møte deg, og du vil få mer tid til å være sammen med studentene i gruppe, eller ha kvalitetstid med dem, som vi kaller det. Dette høres jo veldig positivt ut, Bent, men det må da finnes noen motforestillinger mot dette her også? Ja, det har jeg opplevd,
at det finnes og hørt av mange forskjellige. Og de går som regel på en 4-5 punkter som jeg skal ta nå. Det ene at en del lærere mener at studentene vil utebli. Og på Universitetet i Oslo, hvor jeg jobber, hvor da de fleste studentene bor i nærheten, eller ikke så langt unna, så det jo slik at veldig få av dem droppet forelesningen. På spørsmål om hvor på spørsmål droppet du noen gang forelesningen, fordi du visste at den ble tatt opp, så svarte 77% nei, aldri droppet i forelesningen av den grunnen. Det kan være noe annerledes i utkant-Norge, hvor studentene bor langt, langt unna, og det vil være en god grunn til å droppe forelesningen, fordi det så langt å reise til høyskolen, eller universitetet, eller undervisningsstedet. Så det noen som hevder at studentene vil være redde for å stille spørsmål hvis det blir gjort opptak. Og i den undersøkelsen som jeg gjennomførte på Universitetet i Oslo, så var det også 77% som svarte at det aldri påvirket dem at det ble gjort opptak. At de var ikke redde for å stille spørsmål av den grunn. Og det som jeg tenker, det jo ikke mange spørsmål som ofte blir stilt. Så jeg tror ikke opptak vil gjøre den prosentdelen noe særlig større. Så det dette med å gjenkjenne studenter som under beskyttelse. Det har vært et argument, og det har jeg hatt litt vanskelig til å forstå, for hvis du under beskyttelse i Norge, fordi du for eksempel flyktning fra et totalitær stat, så det jo, har du et ønske om ikke å bli gjenkjent, men det jo bare å sette seg litt langt bak i sak. Og så det en del lærere som ikke liker å høre seg selv, tror de. Og jeg helt enig, første gangen jeg gjorde opptak på meg selv, så kjente jeg ikke igjen stemmen min, og jeg syntes det var veldig rart, og jeg likte det ikke. Men etter hvert, bare jeg har gjort det 2-3 ganger, så ble jeg vant til stemmen min. Jeg syntes den var ålreit. Og så det noen som redde for hva kollegaene vil si. Fordi at kollegaene kan jo se denne opptaket, og så kan de kommentere det du har sagt, og på en kanskje litt negativ måte. Så det vel noen av de motargumentene jeg har hørt. Så da får du som foreleser kanskje selv avgjøre om hvilke argumenter som veier tyngst når du skal ta stilling til, om du skal gjøre opptak av dine forelesninger eller ikke. Bent, du har også tittet litt på statistikkene på Universitetet i Oslo i forhold til bruken av disse undervisningsvideoene. Du har fortalt meg tidligere at du ser et oppsving når det nærmer seg eksamen. Ja, vi hadde et spørsmål hvor vi spurte studentene om hvorfor brukte du podcastene. Og da hadde de satt opp til 9 ulike argumenter eller grunner, og de kunne krysse på flere av dem om hvorfor de brukte det. Og det som scoret absolutt mest var dette med repetisjon like før eksamen. Da var det 70% som svarte at de brukte disse podcastene som repetisjon før eksamen. Og så var det da en cirka 56% som kom på hvor det var annen plass, og da var det for bedre forståelse av stoffet. Og det jo naturlig, fordi at det som undervises på en høyskole eller en universitet, det jo ofte ganske heavy saker og komplisert. Og da vil det være naturlig at det vil være nødvendig å høre argumentasjonen til foreleseren en gang til, eller kanskje enda en gang. Og de to andre hovedgrunnene til at de så disse opptakene, det var for å repetere like etter forelesningen, eventuelt sammen med andre, og 45% sa at de gjorde det fordi de var fraværende, uten at de oppga nærmere grunn for det. Men vi må jo akseptere at en del studenter har jobb eller har gode grunner for ikke alltid å være på forelesningen. Takk skal du ha, Bent. Da håper jeg du som foreleser har fått noen gode argumenter for hvorfor trykke på denne rekordknappen når den tilgjengelig for deg. Rett og slett fordi at mange studenter trenger dette opptaket. Takk skal du ha, Bent. Takk skal du også ha, Magnus. Det var bare hyggelig å kunne bidra med dette her. Lykke til videre.